Da står jeg her med en gammel kjenning Jokke. Det er store taler på noen smerløp. Nei, vi har egentlig god kontroll hele veien, synes jeg. Veldig bra første 60 av de som spiller da. Da har vi full kontroll og kjører egentlig over det, så bytter vi. Ja, vi bytter nå. Alle skal få prøve seg, alle skal få spille, så det blir litt åpent når vi kommer inn på noen siste halvtime da. Med relasjoner, så da blir det litt mer åpent. Summa summarum, så gjør vi en veldig god. Mye drøye bytter, og da betyr det vel at du har en alright tropp med dere som er på der? Ja, det har vi absolutt. Så mye bra spillere, så det er mange som får matchtrening nå de første kampene, og det blir viktig. De spilte noen av de på slutten her. Hvordan var beina og formen? Nei, det var helt greit. Det var vel egentlig bra for å komme i gang. Det var time, så det var tungt, men greit å komme i gang. Hvordan har oppføringen vært for deg og for gutta hittil? Nei, for vår del har vært ganske bra. Det har vært gode treninger. For min del har vært så der. Jeg har trent litt mindre for å bygge meg rolig opp, sånn som jeg gjorde i fjor. Vi har en plan med det, og håper det skal funke, sånn som jeg gjorde. Hvordan ser du på årets sesong og tilbake på bussen? Jeg tror det blir veldig bra. Vi har et veldig bra lag å bygge videre på det vi gjorde i fjor. Så var bra, og så vet vi at Obos-ligaen krever mye mer, så vi må gjerne ha noe bedre. Thank you. Talk.